Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Pokémon Blue. Nå er vi i Lavender Town, eller hva noe enn det byen her heter. Lavender Town, ja, med den creepy musikken, The Noble Purple Town, ok, ja. Vi skal i hvert fall stikke nedover her. Jeg tror jeg snakket om det sist gang. Litt bedre musikk det her. Fordi at jeg har ikke slått gymleder nummer 5 vel, men jeg tenkte jeg skulle gjøre det etter jeg hadde tatt og gått ned den veien her som jeg går nå, for dette her er på høyre siden. Jeg gikk på venstre siden ned sykkelstien når jeg kommer ned til neste by i forrige video. Så da tenkte jeg skulle gå denne veien for å ta trenerne før vi tar gymlederen Koba da, rett og slett. Det er det som er planen. Bare sjekke hva som er her. My Pokemon's ashes are stored in Pokemon Tower. You can have this TM. I don't need it anymore. Ok, du... Hva fikk vi nå? Swift. Men altså, de kremerer Pokémon nå, når de døver? Det var jeg ikke klar over. What the fuck? Ok, ja. Og nå har jeg også fått trent opp litt. Jeg tror ikke jeg gjorde det, eller hadde det sist. Nå har vi en Electrode. Jeg fikk utviklet Voltorben til Electrode. Hvordan var det lyden på den var? Ja, ok. Ja, Electrode lærte den litt forskjellige moves. Den lærte ikke Thunderbolt, så det måtte jeg bruke et av mine TMs på. Det eneste Thunderbolt TM jeg har, og jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke Electrode senere. Så det er liksom, det var litt dritt å måtte bruke den. Hvis ikke så hadde jeg ikke hatt noen elektriske moves å ha, og da er den litt ubrukelig, for å si det rett ut. Så jeg valgte å lære den Thunderbolt, pluss at jeg har nå Eggsalat, altså Exeggutor, har jeg nå, og lært litt forskjellige moves, så ja, det er de to jeg tenker å prøve å bruke litt her nå. Jeg vet ikke hvorfor noen av de her er skadet litt grann. En HP, eller to HP på Frank, jeg vet ikke hvorfor de er det, men jeg kan jo stikke opp på hele, det er jo en HP det jeg snakker om, og to, men jeg vil gjerne at de skal ha fullt liv. Ikke hvorfor de var, hvorfor det var en greie, men... Da må vi høre på den musikken litt mer, den forferdelige og triste og skumle Lavender-musikken, men da vi tar sykler igjen, så slipper vi å høre på det. Det var jævlig rart, egentlig. Ja, ja. Jeg husker ikke hva jeg gjorde sist igjen, når jeg levelet Pokémon min og sånt, om jeg var i en kamp, eller jeg var ikke peiling. Alright, vi prøver igjen. Da skal vi teste ut Electrode, dette. Det er en del vann-Pokémon, i hvert fall her nå, på det bryggepartiet som vi skal gjennom her. Jeg tok også med meg Veps, som har Cut, for jeg tror det er et par punkter her vi kan bruke Cut for å få tak i litt items og sånt. Så ja, vi kjører på. Couple of battles. Yeah, I got a bat here! I got a bat here! Fisherman wants the battle. Sender ut Goldeen. Vi sender ut Ball. Det var det jeg valgte å... Jesus, for en lydeffekt på det movet. Holy shit. Ja, kanskje vi skal fortsette å bruke Electrode allikevel. Det er som et jævla jordskjelv. Holy scheisse. Ja, nå har du Thunderbolt, så det er kanskje deg vi må bruke fremover. Altså, hvis jeg tenker å bytte over til... ja, bytte over til Zapdos. Jeg føler ikke jeg nesten kan prate mens lydeffekten holder på, for det er så jævlig høyt. Hvis jeg skal bytte over til å bruke Zapdos i stedet, så har jo den Thundershock. Og så lærer han også Thunder av seg selv, tror jeg. Den har Thundershock, og så lærte jeg Thunder gjennom TM, stemmer det. Just a small fry. Ja, du ja. Eller var det, hvem var det du snakket med? Ok, vi er ikke surf enda, så vi kommer å stikke til det itemmet der. Be patient, fishing is a waiting game. Ja, det er sant. Det handler om å ta tida med ro, i hvert fall. Det er ikke nødvendig å stresse hvis man fisker i hvert fall, for da tror jeg ikke... Da tror jeg ikke det blir så mye fisk på det. Hvordan er det det? For jeg har Swift også. Hvordan er det Swift ser ut her? Det er stjerner som blir skytet av gårde, ja.
crit er det også, ja, såpass. Hold din igjen. Skal vi prøve oss på Sonic Boom? Jeg synes det er ganske kraftig, det movie. Jeg vet ikke helt nøyaktig hvor mye damage det gjør, men jeg synes det veldig ofte gjør vondt når jeg møter Pokémon som har det. We get confused. Tydeligvis så har han en crit der, i hvert fall. Jeg vet ikke hvem som er kraftigst, det er med tanke på Sonic Boom og Sonic Boom og Swift. Så møter vi også på en Snorlax her, som jeg tenker å prøve å fange. That one get away! For det er bare to Snorlaxer i det spillet her, og jeg vil gjerne faktisk fange begge to. The fishing fool versus the Pokemon kid! Kalte deg selv fool? Ok. Hjelp en Thunderbolt! Gi meg en Thunderbolt! Det er sånn Surge, gymleder nummer 3, sier Thunderbolt. Too much! Too much! Bop, bop. I'd rather be working! I stedet for å... Hva da, holdt jeg på å si? Swift er kraftig, altså. Vi må få testa ut Exeggutor også, eller Eggsalat med smack-outen. Shellder, ja, vi prøver oss på Eggsalat. Da har vi det normale movie, Hypnosis, Mega Drain og Leech Seed. Jeg lærte heller ikke noen grassmoves i løpet av noen levelet opp, så jeg måtte lære Mega Drain. Det måtte jeg bruke TM-et mitt på. Det er litt rart. Det er veldig dårlig med Pokémon i det spillet her, som mange av de lærer ikke bra moves når du trener jo på en måte. Det er veldig få moves de lærer i løpet av de levelet de leveler opp. Jeg synes det var veldig rart. Vanligvis i Pokémon-spill som jeg er vant til å spille i hvert fall, så er det... Godt med moves, det lærer frem til den er level, ja, over 50, liksom. Bra jobba, Eggsalat. It's not easy. Bambada. Da-da-da. Rai-rai-rai-rai. Da-ba-da-ba-da-ba-dai. Ok, Snorlax. Jeg tror kanskje vi skal kjøre Psycho, for han har Sleep. Kanskje det første vi burde gjøre er å bruke Sleep. Har jeg tatt meg på for fløyta nå? Ja. Ok, jeg tror vi skal ta save her. Jeg har som sagt lyst til å prøve å fange den Snorlaxen her også. For det er som sagt bare to Snorlaxer vi har i det spillet her. Da vil jeg ikke kille noen av de egentlig. Lex woke up and attacked in a grubby rage. Oh god, du må vekke meg! I was sleeping so good! Ok, vi starter med å ta hypnosis, tenker jeg, så ikke han bruker... Nei vel, hadde ikke noe effekt. Ja, for den starter jeg med rest, vet du, det er det som er greia. Hadde ikke noe effekt, sto det. Ok, ikke få noe crit nå. Så bruker jeg en rest, vet du, det er det som er problemet. Nå sover han i hvert fall, da. Ok, men hvor mye er det headbutt gjør, holdt jeg på å si, for da... Jeg synes ikke den var... Oh my god, ok. Jeg tror ikke vi... Jeg vet ikke hvor mye headbutt kommer til å gjøre, så jeg tror jeg... Bare begynner å kaste Great Baller, ja, altså. Ja, den burde definitivt vært lavere level, men... Du hadde ikke noe... Og du våkna igjen, du. Go back to sleep, please. Poison gas, men det er til å få den til å bli poisona. Og det er ikke det jeg vil. Jeg må få den lavere, ass.
Det vakner jeg med en gang igjen, det er det som er problemet. Bytte til en annen Pokémon som kan få den litt lavere. Ja, Swift kanskje, eller... Seed kommer jo sakte med sikkert å kille den. Nei, jeg tør ikke å få den lavere, altså. Det var, den critten fucka meg litt opp. Nesten la han, ja, og nesten la han våkne opp, og så bare starte på nytt da, tror jeg. Men critten gjorde at det var ikke så lett å få livet den slavere, uten å kille den. Det her er tydeligvis ikke greit i det hele tatt, for han bare... Han fortsetter å sove, vi prøver en headbutt. Ok, det killer han ikke, da er det greit. Lavere enn det får vi får ikke bedre Pokémoner, så da må det her gå. Nei vel. Han sover som en stein, han, ass. Jeg har ikke bedre Pokémoner, så hvorfor kommer du i hvert fall ikke et rist, i hvert fall, da? Fucking excuse me! Og du sover i tillegg. Dette burde jo gå. Jeg får ikke ett rist en gang. Hva skjer? Er det ikke meningen at jeg skal fange to Snorlaxer? Jeg spiller bare sånn, nei. Skjer ikke. Oh my fucking god. Er det bedre å paralysere den, liksom? Da kan du sovne igjen, da. Så mister jeg jo den statusen jeg har gitt den. Der. Da er det bare litt seig, den Snorlaxen her, altså. Ok, vi kalte den ene Bob. Husk at det skal være noe på B, det jo, vet du hva? Vi tar Bob og... Ja, vi rare ører, at vi tenker meg å kalle den Bjørg. Men... vi har ikke Ø her, selvfølgelig. Bob og Bobby. Ja. Vi bare kjører Bob og Bobby. To Snorlaxer. Very nice. Vi fortsetter. Har flere trenere å beseire. Electricity is my specialty. Var det kanskje ikke så bra jeg startet med ball? Rocker. Det er kul, litt kul den NPC-en der, altså. I got an Electrode. Sonic Boom. Nei vel. Ok. Det bare kilte litt, det. Null problem. Electrode på deg også. Self-destruct, da. Man setter opp en light screen bare for å bruke self-destruct. Du overlever det, jo. Null problem. Unplugged! Ba-ba-da-ba-di, snabba-da-bo-da-bi-bo, snabba-da-ba-di-ba-do. Opp The Party. Det er fortsatt en lang vei igjen å gå med trenere her og slikt. I'm the fishing guru's brother. I simply love fishing. Do you like to fish? Yes. Grand, I like your style. Take this and fish, young one. Super odd, ja. Fishing is a way of life. From the seas to rivers, go out and land the big one. Har vi enda en... Fishing rod. Her er det grasset jeg snakker, eller grasset. Her er det punktet vi må bruke cut, som jeg snakker om. Et av de, jeg tror det er flere punkter også, men det er et av de.
You never know what you could catch. Magikarp, ja. Magikarp. Kan det Magikarpen er tackle? Det er spørsmålet. Nei. Bruker splash i hvert fall. Noen Magikarps. Du kunne ha hatt en Magikarp og en Gyarados i hvert fall, da. Den kunne faktisk tackle. Last it. Yes, you did. Iron. Det er ganske dyre, de der medikamentene der. Carbos og iron og... husker jeg ikke hva de andre heter, men kalsium eller noe sånt også. Have you found the moonstone? Yes, I have. Var det Nidoking, ja. Som jeg var, det var den faktisk den Pokémon ikke jeg tok med meg, for jeg måtte jo ha plass til, til Veps. Så Nidoking slapper av i PC-en. At the moment. Thunderbolt er så veldig kraftig her. I hvert fall ikke ground, det er jo bare poison. Og du satt vi crit her. Alright. Her var det også et punkt vi kunne bruke cut. Det er noe nerve her da, det er i hvert fall et grass som vi kan fange litt Pokémon. Det er bare det Tangela og litt sånn, jeg tror ikke det er noe spesielt her nede. Nothing special. I found Carbos in cave once. Ok. Ja, ball eier de skikkelig nå, altså. You just... ja, nå glemte jeg å lese hva du skrev. I forget. Ok, la oss prøve eggsalat litt. My bird Pokemon want scrap. Ok, da var det ikke så veldig bra å... å bytte til eggsalat, men... dæven for... ja, da har vi sett det. Har vi sett han før? Det var litt av en... sveis i hvert fall. Eggsalat, bruk barrage! Det er veldig rart at jeg ikke lærte det der, jeg vet ikke om det er i beste spill her, og jeg tror det, eggbomb. Det er et ganske ordentlig grassmove, men jeg tror det sto at den lærte ikke det ved å level opp, men den lærer det hvis du finner teamet og lærer den det, på en måte. Så, ja. Pidgeotto, jeg tror ikke vi skal, jeg tror vi skal bytte, ja. Det er et eller annet med lyden på ballen. Når den kommer ut, så fucker den litt med lyden. Henger seg litt opp, på en måte.
Birdkeeper destroyed my bird combo last. Yes, you did. I'm told I'm good for a kid. Jesus, fem Pokémon. Jeg vet ikke hvorfor Gust ikke er supereffektiv. Fuck sake. Holy fuck, ja, den er helt forferdelig, den lyden der. Absolutely fucking terrible. Og treff da, for fuck's sake! Bra jobba, Eggsalat. Good job! Rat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 a! Daven. Det var ganske kraftig, ja. Får nesten alt livet vårt tilbake igjen vi nå. I lost. Yes, you did.